Gilly Barca har tidligere vært med på UKM, Stjerner i sikte, Åpen scene, Kilden Rock, Kjeller Rock og Rytmisk Fabriks talentkonkurranse. De håper på å bli oppdaget under UKM, så de kan gå videre med musikken sin. Bandet ble dannet da jeg og Trommelsen møttes på noe som heter Bandets konsert, som i Grimstad. Vi fant ut at begge hadde lyst til å spille i band, og vi hadde ikke noe band. Så da tok vi kontakt litt senere, så fikk vi med oss Fred på gitar, og Genver på keyboard, og så har vi hatt diverse bassister, vi har en liten forbannelse der. Så har vi bare prøvd å skrive musikk som alle liker. Kill Barca består av fem musikere som har samlet seg til et band. Morten Langemyr, gitar og vokal. Fredrik Songe, trommer. Fredrik Mikael Karlsen, gitar. Genvor Curino, keyboard. Og Martin Birkedal, bass. Kill Barca, det er oss. Morten og Genvor og Fred og meg og Songe. Vi er noen gutter som liker å spille litt rockemusikk. Kommer egentlig fra hele Aust-Agder, vil jeg nesten si.